Det er den, da. Den er vekk her. Der er han med. For selv om du kjører den i to, så er det bare i som står der òg. Samme. Og da får jeg med oss igjen oppsettet der, som ser slik ut. Og hvis du får, vil han, hvis han endrer seg over tid, så er det egentlig bare å komme sånn allow for time variation. Altså benytte seg av tidsvariasjon over. Kan dere benytte dere av det? Og kan dere få inn den der? Og jeg vil tro at hvis dere klarer å tenke gjennom hvordan dere lagde sånne gauge-modeller, multivariate gauge-modeller, så kan dere ha flere, en faktor, flere av faktorene inn i en matrise. Og så får dere ut varierende der og varierende her. Interessant. Men det blir litt mer komplisert. Og spørsmålet er hva du vinner ut av. Men hvis du sitter backbench i et selskap, i en, der dere trenger å levere fra dere informasjon tilbake til f.eks. handlere som sitter ute fremme og skal handle, ja, så er dette veldig nyttig informasjon. Jeg tror faktisk de bruker det ganske ofte i dag. Spesielt i JP Morgan og alle disse store utenlandske selskapene. First Securities og så videre. Nå tenker vi London og New York og så videre. Så hvis dere går løs på sånne problemstillinger som dette, så er det litt mer teknisk. Men det er ikke vanskelig. Det er bare å lære seg å bruke gauge og disse her EWM-er, Equal Weighted Moving Average. Så bryter seg av det, så får dere den til å variere. Jeg har med meg noen små kommentarer i tillegg i praksis. I praksis, altså. For beta og den betingede variansen må det bli spesifisert på tidsvariasjon. Så rett og slett for å predikere den betingede kovariansmatrisen, for å bruke denne tilpasningen, så kan du faktisk, istedenfor å sitte og estimere på selve avkastningene, så estimerer du varianser, kovarianser, på faktoren. For det tidsvarierer. Og da kan du faktisk rett og slett se hva som blir interessant for oss også predikert framover i tid. Det er en ganske interessant vinkling på det. Det er ikke alle som har det. Men noen har det helt sikkert. Ikke alle. Og når du har estimert det rett og slett blir brukt av portefølje, det som sitter i porteføljestyringssystemet på MPT. Eller for risikostyring, hva som helst i forhold til hva som er relevant risiko osv. Husk på beta. Og hvis du klarer å bruke den og klarer å innse at du klarer å predikere den sånn noenlunde riktig, ja, da er rett og slett en beta en veldig fin faktor til å se hva du skal gå ut i aktiva, asseten, og hvor mye du skal gå risikofritt. Nå kan du sitte og justere da, mellom hvor stor risikoen er til enhver tid. Det er en veldig fin måte å gjøre det på, men det vil dere se litt senere innenfor risikostyring, hvordan det kan gjøre for oss. Her er også sagt at hvis du da tenker deg gjennom at du ikke trenger så veldig sterk datakraft, så er dette en fin måte å gjøre det på, for du får ut mer raskere. Og kjapphet og personlige datamaskiner er jo blitt viktig. Med andre ord så kan du sitte og kjøre dette på en personlig datamaskin. For deg som enkeltperson. Hvis du ønsker det. Så du trenger ikke noen sånn Cray-maskin for dette. Med disse nye PC-ene med fire prosessorer og så videre, så er dette her veldig enkelt å gjennomføre. Til og med gjennomføre det, til og med mener jeg at du skal kunne klare lage dette her i Excel. Du må programmere litt i Visual Basic, men ellers skal det gå greit. Men dere ser hvor enkelt det kan gjennomføres. Til og med en gauge-modell kan jeg lage i Excel. Det var jeg som sa det, men det problemet er jo denne her fordelingen, om det er student T eller normalfordelt. Er normalfordelt, så er det rimelig enkelt. Jeg har allerede laget en slik modell.
Og det var rett og slett for å lage en sånn porteføljemodell. Som jeg kan ta ut sånn fordelinger på value at risk. Det går rimelig greit. Problemet er at jeg får ikke inn student T-fordeling. Jeg får ikke den tykke halen. Det blir litt for komplisert til det. Excel stupe. Ok, noe mer spørsmål til den der, tror ikke det er. Se om det er noen ytterligere kommentarer. Bare oppsummere kort mellom KPM og APT, så er vel det som er resultatet. Og at du kutter KPM og bruker mer faktormodeller for en estimering, spesielt knyttet til, til markedet, og hvis du skal i hvert fall sitte som en investor der. Og så nevner jeg så vidt sånn datasnooping. Altså, det er en sånn, det er ikke noe bra ord her. Men du kan krølle, du kan kna dataene rett og slett til akkurat du får det til, til å bli akkurat liksom du ønsker det. Det må du være forsiktig med, altså. Du må ikke kna dataene slik at du får det, får dine resultater slik som du vil ha det. Dataene bør ligge mest mulig åpne. Og skriver du noe, så bør dataene legges ved i en CD slik at folk kan teste hva du gjør. Så, det som er sagt her da, det er at hvis du søker lenge nok, så vil du alltid finne faktorer som er relevante. Eller synes som å være relevante. Men det er random. Altså, det er tilfeldige random variables, også disse statistiske testene våre. Du vil alltid være alt som mulighet til å finne uavhengige variabler, regressors, som gjør det bra. Så uansett hva du leser i internasjonal media, internasjonal journaler, skepsis på dette feltet. Et alternativ, det er å bruke sånn prinsipal komponentanalyse, eller en sånn faktoranalyse. Der er IVUS også ekstremt sterk. Jeg kommer ikke til å gå så veldig tungt inn på det her. Men det blir nevnt så vidt fra en Kai-Erik. Og da kan du rett og slett estimere som makro- og mikrofaktorer og factor loadings simultaneously, samtidig. Og da vil du rett og slett kunne klare å komme frem til, hvis du har et sett med faktorer, så kan du sette deg sammen, og så kan du se at du får en sammensetning av faktorene, som gjør at du kan få 1, 2, 3 faktorer som forteller meg om den går opp, går ned, og ja, om den tredje faktoren endrer seg sånn og sånn, vil den andre faktoren bestemme seg sånn og sånn. Du kan få faktisk en klar fortolkning av loadings innenfor en sånn principal component analysis, factor loading. Så hvis dere ser litt på brukermanualen til IBUS, så er principal component analysis og factor analysis faktisk veldig viktige elementer i IBUS. Da er det i hvert fall nevnt. Så. Mange som får fnatt når de snakker om principal komponentanalyse, for du begynner å snakke om egenvektorer og slike ting som er egenvektor. Og du får problemer med å tolke det. Sant? Men det er ikke noe verre enn at du slår sammen faktorene. Og så prøver du å lage en sånn, mer sånn common factors, sammensatte faktorer, som du kan sette sammen av allerede faktorene som du allerede har. Og da, hvis du klarer å sette deg sammen på et eller annet vis, så kan du også predikere deg fremover i tider, nye faktorer, og da kan de være med på å bestemme hvordan du skal predikere, også på avkastning, for eksempel, for selskap I. Og da er det også sagt at faktoranalyse, men da må du også bruke som simuleringsmetode. Men det kan dere gå inn og kikke. Jeg kommer ikke til å forfølge det videre. La det ligge. Jeg har ikke noe mer å si om det her. Jeg bare henviser da til jeg tar en oppsummering der. Merkte dere da at vi har med oss en datalab som går både på KPM og APT, som vi tar i morgen. Og hvis det er noen spørsmål når dere skal gjennomføre det, så er jeg tilgjengelig. Men alt er nøye forklart,
skriv det ut, og så følger dere den opplisten som står der. Så bare pass på at dere får med dere datafilene som ligger under frontet, slik at du laster det riktig. Så kan dere bare gjennomføre det. Og det som er viktigast for meg, det er disse testene, som også skal gjennomføre om du kan teste disse her forskjellig fra 1, forskjellig fra 0 og så videre, som blir en del av slike analyser. Men jeg kommer ikke til å, på grunn av at disse porteføljene tar litt lang tid å bygge, så kommer jeg ikke til å kreve det i forhold til en sånn lab. Så step 2 gjør ikke jeg. Jeg har likevel tatt med meg i denne her summary and problems and questions, så jeg tror det er viktig at dere skjønner hvordan vi kan laste ned data. Og jeg skal vise til dere kort her i dag hvordan jeg pleier å gjennomføre det. Og det som er viktigste faktoren for datainnsamling, det er å bruke den her. Og der ligger absolutt all informasjon som dere bare måtte ønske dere, altså. Ikke på norske data, da, selvfølgelig. Men engelske data, amerikanske, australske, ja, hva som helst. Det som er viktig når jeg likevel tar med meg, det er at dere lærer dere å ta ut indeksene. Og da pleier jeg å gjøre sånn at jeg går opp på quote der oppe, og så begynner jeg alltid med en sånn hake. Og da må dere passe på at den vil ikke vise stort sett, så dere må ta en mellomromstast på den. Og da får dere fram alle indeksene. Nasdaq, Dow Jones, S&P 500. Den som jeg synes er mest interessant, det er viksen, men den, la den ligge. Det er en indeks over selve, det er implied volatility, men det er en annen sak jeg skal komme tilbake til. Implied volatility er noe sånn du kan trekke ut av sånne opsjoner og slike ting. Det er CME som har det, Chicago Mercantile Exchange. Selvfølgelig Chicago. Og, men jeg tar ut S&P 500, og legg merke til hvordan den skrives. GSPC. Så det er nok med å henvise den til den der. Og får du den opp, så ser du hele tidsperioden her, og hva indeksen gikk i går. Det som er interessant for oss, det er historiske priser. Og da trykker jeg bare på den. Og her får jeg opp en lang sånn sak. Han går tilbake til 1950. Til 2015 i dag. Deilig. Alvorlig mye data, ikke sant? Så det du gjør, get prices, trykk på den, så får dere en første tabell. Han går ned her, tenker jeg. Til 11. november 2014. Men nok må trykke den der. Download to spreadsheet. Og da skal vi se. Open. Da får du beskjed om han laster ned. Ta litt tid, det er mye data her. Og da legger dere merke til at han kommer opp der. Da har han date, open, high, low, close, volume, adjusted close. Det som er viktig for meg, det er å få fram den her. Han ser ikke så veldig lesbar ut den der. Men det er bare å gjøre sånn. Trykk på A. Og så går du på data. Text to columns. Og så sier dere det at du har han i denne tilfellet. Delimited, next. Og så tar dere den som kommer. Ah, det kommer han faen meg ut. Helt ok. Ja, det er jo bare å trykke finish. Så har du han. Problemet, i tillegg til den der, som dere kan merke dere, det er at kolonnen blir skjev. Dette tilfellet her. Bare drar den ut, får du datoen med dere. Okay? Helt riktig, 17.2.2015 er den siste. Og så tar dere og viser den der. Og så, hvis dere kommer
som decimaltegn, så ser dere at dette er ikke tall. Det er tekst. Så det er noe man gjør, og går om. Og så, på den her, skal vi se om jeg klarer å få med meg alt utover her. Skal ikke den. Hopp. Skal vi se om vi får med oss alt utover, ta, lager den til å bli så stor som man vil, og så home. Og så går vi på find, select og replace. Og så heter du, i stedet for da, komma, så heter du den til punktum. Og replace all. Hvorfor fikk ikke vi den til, ja? Den har vært punktum her, ja. Her er punktum. Det stikk motsatt også. Jeg gjør det motsatt når jeg sitter på min PC. Punktet til komma. Uffa. Replace up. Da er det tall. Alt er ok. Og da er det enkelt. Nå har jeg gjort det på 82.620 replacements. Sånn, det er fort gjort. Og så bare tar dere med dere close, og så tar dere med disse to her. Og så kan dere innsette en enkel linjegraf. Eller jeg pleier å bruke sånn scatter med linje. Og da ser du hvordan det ser ut her. Og den er adjusted, og den bør dere gjøre, fordi den tar hensyn til splitter og alt mulig som har skjedd underveis. Og det er mange splitter. Fra 1950 og ut til i dag. Ja. Så når dere ser sånn, beveger seg lite her nede. Men det her borte beveger seg mest. Når jeg gjennomfører sånne, det blir alt for lang tidsperiode å gjennomføre dette på. Så 90 og utover bruker jeg. Og så er det da veldig enkelt for dere, når dere først har gjort dette her. Kan du godt bare dra den litt vekk. Skal vi klare å få flytte den. Så kan jeg ta returns. Mister den første. Det er den. Så deler du på den der. Og så ganger du med 100. Hvis du vil. Det er opp til dere. Og så, når du først har gjort det, så er det bare å dobbeltklikke der. Men hva jeg har gjort galt nå? Nå har jeg lyst til å høre, hva har jeg gjort galt? Ja, kom igjen nå. Dere ser det med en gang hvis dere tar med datoen først. Ser du at datoen går i motsatt rekkefølge? Han går med siste dato til slutt. Så det jeg vil anbefale dere stort sett å gjøre følgende. Og så henviser til alt sammen, og så går dere på data. Og så sorter, og så tar dere hensyn til date, oldest and newest, så alt snøtt på hodet. Riktig! Alt er riktig plassert, og jeg har kun visst det til det området der, og da må jeg passe på den da. Og da må det være G3 over G2. Og så dobbeltklikker jeg her egentlig. Sånn. Nå ser dere her, jeg har fått noe tull med noen tall her, men det er helt skyldes at det er så store disse her. At min oppdeling ble ikke helt riktig gjennomført. Den må dere finne ut av selv. Men fra, hvis jeg sletter i alle fall til og med 90, så er det ikke dette et problem, tror jeg. Når jeg kom til 70, ja, vi kan ta for 70. Bevare den siste i 69. Nå får jeg en ref der feil, men det er helt vanlig. Delete. Sånn. Da har jeg altså returns fra 70. Shift. And down. Så man klarer å få den til å virke og til å gå helt ned. And ned. Og så går jeg opp igjen og sier kontroll på den. Og så end opp. Hvis jeg klarer det. Jeg tror ikke jeg klarer det. Så jeg må ta den og den, og så sette insert en liten sånn sak der også. Da ser den seg like ut. Og returns, det er da stasjonær, men det er ikke prisen. Det ser dere tydelig
den beveger seg helt på vill tilstand. Så har jeg også henvist til en annen område. Når jeg først er inne, så tenkte jeg skulle vise det til dere også. Og ta den med meg, at det er research. St. Louis Fed. .org og Fred. Her er det masse data, altså. Den er henvist til også i min oppsett her, så den er klar. Så her er utrolig mye data tools, economic data, her er også publications. Kjempeflotte working papers. Må gjerne bruke seg working paper til å tenke litt selv eller noe dere vil jobbe med. Se på hva som ligger der. Noen ideer. Gå også på... hvis dere... da har jeg sagt på de dataene der. Jeg vil også tatt med meg en annen som vi kan google den. Og då SSRN Research Financial Economics Network Economics Research Network och så vidare. Här är väldigt många intressanta när jag har ett working paper för exempel så kan jag bara söka efter mitt namn, det ligger där. Jeg fikk vel en mail i september i fjor, og så jeg var en av de 10 beste rankede nedlastede papers i september 2014. Men dette er en fin måte å gjøre det på. For det er helt åpent. Og det, du får ikke noen sånn aksept for det for øvrig. Du får ikke noen sånn publiseringstall for det. Men du må jo selge det selv også, ikke sant? Forskningsmessig. I tillegg til den der, så har jeg med meg ofte Norges Bank. .no. Og der ligger det også statistikk. Og hvis du går på valutakurser, så får dere med dere veldig mye interessante dager. Valutakurser. Ja, jeg står nok i sånn eldre 1960. Så går dere lenger ned. Så ser dere at her ligger valutakurser siste måned. Amerikanske dollar, australske dollar. Og så legger dere merke til her. Daglige valutakurser kan dere reste rett ned. Månedsgjennomsnitt, årsgjennomsnittlig. Daglige valutakurser fra 2001. Månedsgjennomsnitt, årsgjennomsnitt. Og så, i tillegg til det så ligger det også sånn terminrenta. Her er utrolig mye informasjon som ligger her, altså. Hvis dere ønsker å se på det senere. I tillegg til det så har jeg ofte med meg Statistisk sentralbyrå. Cappelen, tenker jeg på da, i en gang. Men det om SSB, men det som var poenget mitt, det var statistikk. Og det som er viktig og interessant her, det den statistikkbanken. Der jeg kan laste ned... Nei. Jeg kan lage mine egne rapporter. Jeg ligger inne her. Jeg lurer på hva jeg finner den her. Men den skal ligge her på forskningen, tenker jeg. Det skal være en egen sånn... Ja,
Dette finner dere helt sikkert frem til. Statistikkbank. Metadata. Nettstedkart, skal vi se. Statistikkbank. Her ser dere bank- og finansmarkedet. Her er utrolig mye interessant informasjon. Hvis dere skal jobbe med empiri og jobbe med ting som dere ønsker å ta ut, så er det bare å gå her. Ja. I tillegg så må jeg også ta med meg Oslo Børs. Og Oslo Børs. Jeg tror den må skrives rett ut. Og da har du indeksene, kurser og markeder. Her kan du også ta ned historisk informasjon. Dere får ikke ned så veldig mye som dere får i Norges Bank, men her er i hvert fall mye. Nå kan du lage din egen min side. Og kan dere logge dere på og gi dere en egen definisjon. Og menyen. Det som jeg synes er litt interessant, det er vel da det nye obligasjonsmarkedet som ligger her inne også. Men her ligger for eksempel markedsdata, mer av markedsdata. Realtidskurser, sluttkurser, nyhetsfeeder og slike ting som det her. Aksjedata, obligasjonsdata, listinger, events and notice. Dette er jo sånne event studies, ikke sant? Noen spørsmål? Da stopper jeg der. Det er jo hele tiden stadig ny informasjon du kan trekke ut her. Her var i alle fall bare ett eksempel. Du må gjerne ta ut indeksene. Microsoft Ticker, MSFT. General Motors, GM. IBM er IBM. Ja, fortsett. Micron. Technology, MU. Ja, finn sånne tickerkoder. Om dere får det på hva som helst dere vil. Jeg mener Statoil har STN eller noe sånt. Telenor har TELN, og så videre. De har et listing også på samme. Som alle som er crosslistet i London, New York, ligger der. Yahoo Finance. Litt arbeid å ta det ned, men det til og med ligger renta der. Sånn, 10-årsrenta. 3-månedsrente, 1-månedsrente, spartrente, hva som helst. Det er litt, dere må søke litt av det selv, så jeg kan ikke fortelle dere alt. Jeg sier bare ikke, så den gikk ut. Ok. Klauset ned den der. Skal jeg si litt om en forsettelse av det som ofte skjer i sånne, det, å se på markedseffisiens. Må også være klar over det at når vi gjennomfører APT-modeller og faktormodeller, så er det like mye tester på markedseffisiens der. Men nå må dere gjenpasse dere. Dere antar da at den modellen dere har beskriver markedet 100%. Det vet dere at det ikke er tilfelle. Derfor så tester dere både modellen deres og markedet. Og dere vet ikke hva dere tester. Så det vi skal se litt på, når det gjelder markedseffisiens, det er å se på tester. Det driver en del sånne økonometriske prediksjon. Og hvis vi klarer å predikere, så må det jo være noe galt. Sånn. Er det noe abnormal ting vi kan predikere på? Ja, det kan bli steinrik. Det skal ikke gå an. Skal vi se noen sånne tekniske analyser? Det har jeg aldri snakket om. Men vi må jo dekke det også. Skal jeg nevne noe sånt om datamining? Kna dataen til det blir totalt ødelagt. Så du kan få fram de resultatene dere vil. Skal vi se litt på empiriske eksempler. Så vil det følges også en lab der. Til den der. Så etterpå den der, så har jeg sagt. Det er to ting til jeg vil dekke. Det er valuta og renta. Jeg har antatt at jeg dekker både obligasjoner
Når det gjelder obligasjoner, så er det renta. Men når det gjelder aksjer og andre sånne fundamentale papirer, nå tenker jeg oljepriser, strømpriser, det er disse APT-modellene. Kopper. Der ligger alt det. Men det er noen helt fundamentale ting som vi må ha med oss. Og det er da valutakurser, renta. Og så vil jeg helt til slutt bare se litt på hvordan jeg kan utnytte disse terminmarkedene til sikring. Så det skal jeg være, der skal jeg være rimelig klar til dere, slik at dere ser den overgangen også. For den overgangen er litt vanskelig for oss å se, fordi da har jeg flyttet fokuset vekk fra return auction til å få fokuset på risikoaksen, sigma. Og da må vi igjen tenke dere om, er vi da på aggregert nivå, eller er vi på mikronivå? Vi er på mikronivå. Og dermed så er vi liksom ikke... Nå er spørsmålet hva du skal tenke. Hvis du er et selskap, og du driver innenfor en bransje, skal du drive diversifisering, skal du ikke gjøre det? Nei, du skal passe på det du holder på med, og du skal kunne det du kan. Du skal produsere kanskje en ting. Men du skal ikke begynne å ta risiko på områder som du ikke har kompetanse til. For eksempel valuta. Renta. Sikre det. Så, hvis dere så han Deep Sandnes, i Sømmesposten nå i forrige uke, han skrev om bedrifter i Møre og Romsdal som tar enorm høy valutarisiko. Det ligger med åpne, altså i tunge valutalån. Sveitsiske frank er spesielt populær. Hva tenker du når han begynner å hoppe med 20%? Det blir jo helt katastrofe for deg. Hva skal du gjøre nå? Du får jo helt panikk. Det er jo altså... Jangor Eksport, for eksempel, er store selskaper som eier halve Ålesund. Han mistet jo hele egenkapitalen sin i 2009. Hvorfor? Sveitserfranc. Det lånte seg opp i Sveitserfranc. Men. Så det forteller meg litt om dårlig risikostyring. Og de har ikke peiling. De har ikke nok innsikt til å se hvordan disse valutakursene endrer seg. Men ok. La oss gå for langt her nå. Vi må ta det skritt for skritt. Så først nå markedseffisiens, og litt annen introduksjon, tester, sånne enkle. Og det skal vi også ta i datalabben, alt ligger i EVUS. Når det gjelder sånn tekniske analyser, så er det såpass enkelt at vi bare gjør det i et regneark. Så tekniske analyser er ofte ikke mer vanskelig enn at det er gjennomfor i 2-3 kolonner på et regneark. Men det er vel kanskje litt sånn ene som ser da, hvem som synes det er interessant. Så jeg skal si litt om først introduksjonen på dette her. Hva det er for noe? Og da må vi bare tenke oss gjennom det informasjonen vi snakker om. Så når jeg alltid snakker om markedet er ikke effisient, hva er det jeg snakker om? Jo, det er rett og slett om informasjon kommer gjennom prisene. Så med en gang du gjennomfører en handel, så slipper du informasjon. Uansett hvem du er, hva du er, og så videre. Er du villig til å kjøpe, så har du gitt fra deg en informasjon med en gang du sier at du tror at prisen går opp. Tenk gjennom det. Og det er derfor så er det informasjon vi snakker om, relevant informasjon, og det er effisient til markedshypotesen, er også da effisient. Med basis i informasjon. Og da er det praktisk viktig for investorene. Og da er det rette spørsmålet er om markedet er effisient med hensyn på informasjon, eller ikke effisient. Da kan du hente ut unormal avkostning. Ellers så tror jeg, hvis ikke du klarer å finne det, så tror ikke du skal kunne klare det. Og da er spørsmålet, derfor er det så veldig mange som prøver hele tiden å utnytte innsideinformasjon. Det er ikke lovlig å bruke det. Men hva er det du søker? Du søker innsideinformasjon. Så grenser mellom innsideinformasjon og det du ikke har, ja, den er vanskelig. Så når enkelte i enkelte organisasjoner blir tatt, sånn som i Akta,
Ja, så er det vel det ligger litt på påtalemyndigheten også, å fortelle at du har brukt informasjon som markedet ikke har, til å ta posisjoner som du ikke har lov til å ta egentlig, fordi du har innsidig informasjon. Derfor så er det klare regler om at for eksempel 3 måneder rundt regnskapsannonsering får ikke lov å handle egne aksjer, et selskap. Så her har vi hvordan det blir inkorporert i priser. Så klart, hvis du legger frem et veldig godt årsresultat, sånn som Norwegian har holdt på med, nå, og nå er det veldig dårlig, så er det klart, hadde Kjosan da valgt å gå lang og kort, etter hvert som han legger frem regnskapsresultatene sine, så ville han vært veldig rik. Men han smiler jo uansett. Uansett hva som skjer, så smiler han. Men det er interessant å følge med litt og se. Så hvis dere har en formening om hvordan årsresultatet ser ut i Norwegian, så kunne det være interessant å bare ta en posisjon før han legger frem årsresultatet. For det er ganske store hopp som skjer. Det samme har det skjedd med, ser ut til å være litt med Statoil. Men vi må definere 3 ulike nivåer. Og da baserer vi oss på at en sånn du kjøper, og så holder du den. Altså, du kjøper går lang, og så sitter du lang. Farma kom allerede ut i 1970 med følgende 3 former, og den står seg veldig fint den dag i dag. Ingen endringer har skjedd siden den gang. Og det er en svake form. Nå ser jeg at dagens priser reflekterer all historisk informasjon. Med andre ord, her er det ikke mulig å bruke autokorrelasjoner, volatility clustering, noe som helst til å tjene penger. Så hva har jeg lært dere? Håpløst, ikke sant? Det er en weak form, og det er den svakeste formen som eksisterer. Med andre ord, du skal ikke få lov å bruke historisk informasjon til å kunne ta posisjoner som gjør at du kan tjene penger. Den første. Den andre er semi-strong, sånn semi-sterk. Og det sier jeg at dagens priser reflekterer all offentlig tilgjengelig informasjon. Og dermed så må han være rimelig godt fordelt utover. Homogen blant aktørene. Altså, alle har det. Og da gjelder det også all markedsinformasjon. Den siste er den sterke formen, som alle er i tvil på om eksisterer. De 2 første er en stor diskusjon om. Men vi er vel stort sett enige om at begge de holder. Men den der, tror ikke jeg holder. Og det er den sterke formen, som sier at du skal ikke tjene penger på innsiden heller. Så du, der, med en gang en innsidemann, han må få lov å handle, for hver med en gang en innsidemann handler, så gir han fra seg informasjon. Så du kan godt si det slik at, hvis du begrenser innsiden til å handle, så får ikke du ut all informasjon om aksjen. Fordi du får ikke den informasjonen som innsiden har. Men det har, vi har jo sett regler på dette. Og reglene er ganske enda tøffere i USA enn det her. I Norge så er vi vel rimelig naive, som vi generelt er, i forhold til det. Spørsmål så langt om det er de 3 formene vi har, og vi kommer til å teste oss innenfor det. Og da er vi tilbake igjen til siste introduksjon som vi har, og det er rett og slett så bare å si følgende at hvis vi skal teste, da making assumptions. Da tar vi også noen forutsetninger, og da må vi tenke igjennom hva vi gjorde når vi gjorde KAPM. Ja, da har vi en sånn likevektsmodell, og da får vi joint tests. Altså det du tester er din modell. Ikke om markedet er effisient eller ikke. Og så da står det, due to asset pricing model being incorrect. Det står her. Og det er som en farma 1.96. Ambiguity about information and trading costs is not how the main obstacle to inferences about market efficiency. The joint hypothesis problem is more serious. Thus, market per se is not
testable. NB. It must be tested jointly with some model of equilibrium, an asset pricing model. As a result, when we find anomalies or anomalous evidence on behavior of returns, the way it should be split between market inefficiency or a bad model of market equilibrium is ambiguous. Det er litt viktig at dere får den elementet der I alle fall på plass, slik at den klar. Og det vi nå vil sjekke her nå, så må vi vekk fra modeller. Vi må bli mer fundamental. Og da vi tilbake igjen. You started to asset returns rather than asset prices. This is because asset returns have statistical properties, stationarity, then more amendable than asset price to analysts using conventional econometric methods. Conversely, technical analysis primarily use data on asset prices. Merk dere det? Det ekstremt viktig. Vi som driver med fundamental analyse, vi ser problemer med stationaritet, så vi bruker returns. Mens de tekniske analysene, hva bruker de? Priser. Så de jobber på ikke-stasjonære ting. Elve 03, ja. Ok. Du har I hvert fall introduksjonen satt. Og dere meget bevisst på hva markedsefficiens er. I morgen så vil ikke det bli snakk om noen ting av dette. Men det der jeg kommer til å fortsette om 14 dager. Om markedsefficiens. Valutakurser. Renta. Og vi kjører datalabber på basis av det. Spørsmål for deg, vi avslutter I dag. Alt ligger ute. Alle slidesene ligger ute. Jeg har også lagt ut på denne her market efficiency. Det ligger også på valutakurser. Jeg har ikke lagt ut renta og risikoadministrasjon enda. Men, og datalabben for KPM og APT ligger ute. Jeg har ikke lagt ut for denne. Men den kommer også I denne uka som vi har den på plass, når vi skal gjennomføre. Ok. Flott. Ha en fin dag. Snakkes I morgen.